for sine banebrytende musikkvideoer, trendsettende stil, rekordstore konserter og sterke låter. I kveld skal Idol-deltakerne hylle Norges største band, A-ha. Hva slags forventninger har du, Morten Harket, til kvelden og til deltakerne? Ja, de skal jo synge, skal de ikke det? Det meningen I hvert fall. Ja. Nei, det blir spennende, rett og slett. Det blir spennende. Det blir interessant. Jeg har jo hørt de allerede på bakrommet. Det var interessant også, så jeg gleder meg til å høre dette. Interessant, hva tenker du på? Nei, det var interessant. Og det var interessant, ja. Interessant. Det vi snakker mer om etterpå. Ja, det blir verdenspremiere på TV på din nye singel senere I sendingen. Men Morten Harket han har møtt deltakerne denne uka her, en og en. Og den aller første som fikk noen tips, det var Kim Rune. Kim Rune. Morten. Du kjempemusikalsk, det ligger masse der. Men det veldig mye du kan hente ut som du foreløpig ikke gjør. Har du noen teknikker på det? Ja, det, jeg tror det viktigste dette med fasetten. Hvis det et område du ikke egentlig kjenner deg helt trygg på, da det helt klart der du skal begynne å leite. Ja, Morten Harket en artig person. Jeg en vist mann, kan man egentlig si. Han er veldig hyggelig. Behagelig over og rundt. Det fint. Sangerinnen Benedikte, hva synes du? Altså, vokalt sett så var jo dette fullstendig overlegent. Fantastisk bra. Takk. Du har byttet ut falsetten med ren brystklang. Hvorfor ikke? Du har gjort det på ditt sett. Du har lagt inn en litt festlig hikst. Du har gjort det litt på ditt vis. Men du greier liksom å lette opp samme hvor alvorlig sangen eller hvor trist eller sånn, så klarer du å lette opp på ditt sett. Så jeg var veldig positivt overrasket. Du greide å gi meg litt mer enn jeg hadde forventet. Ja, Espen.
Veldig interessant da, for at A-ha gjorde jo i 1987, var det vel, så gjorde de en James Bond-låt, Living Daylights, som er en sånn klassisk Bond-låt, som er veldig sånn mystisk og litt skummel. Og du tar de kvalitetene inn i den låten her, så A-ha lagde vel 15 år senere, og gir låten litt sånn mystisk og farlig og skummel på en veldig bra måte. Du tar de egen stemmer inn i låten og gjør det veldig bra. Du sliter litt med vokalen av og til, det er litt sånne antydninger til at stemmer de skal spreke, det er vel gjerne litt sliten i stemmer. Men sånn, totalt over så var det en veldig god tolkning av en strålende låt. Kim Rune, masse lykke til! Kim Rune, kveldens første deltaker. Hvordan var det å åpne A-ha-ballet? Jeg er så nervøs at det er helt forferdelig. Jeg er så nervøs. Men det er en greit. Tilbakemeldingen fra dommerne tyder på at det gikk veldig bra. Ja da, gjorde det. Hvis du der hjemme er enig og vil ha Kim Rune videre i Idol, må du ringe 829 49 101 eller sende en melding til 26 400.